Kaker for meg betyr det gode I livet. Fra jeg var liten av, så har jeg alltid elsket søtsaker. Og det å kunne nyte det nå med god samvittighet, det som å feire livet. Jeg får følelsen av at det ekstra godt, liksom. Det noe som jeg vanligvis ikke unner meg. Men den kaken blir symbolet på det gode, det søte livet, og at ikke ta det så veldig alvorlig. Det er mange viktige ting, men det noe av det viktigste for mennesket, tror jeg, å følge drømmen sin, fordi vi alle har noe unikt å dele, og jeg holder på å finne til hva jeg har, og jeg deler det hele tiden, og det en evig reise. Så Oslo Raw startet med at jeg knakk helt sammen. Jeg var utbrent av mange år med stress og slit. Jeg hadde ikke levd for meg selv, jeg hadde ikke gjort noe som egentlig var så veldig hyggelig. På utsiden så jeg perfekt ut. Jeg smilte, jeg var positiv, jeg var alltid til stede. Jeg hadde masse energi, men jeg var trist på innsiden. Og så knakk jeg, og så falt jeg helt ned på bunnen. Jeg visste ikke egentlig hvem jeg var eller hva jeg ville, men det var starten. Og så begynte jeg å ta vare på meg selv, for det har ikke jeg gjort før. Jeg har aldri egentlig brydd meg om hva jeg spist. Jeg likte veldig godt kaker. Men jeg har aldri følt virkelig på det, hva det betyr å ta vare på seg selv. Så oppdaget jeg raw food, plantene. Begynte å bake hjemme. Og jeg bakte dag og natt. Jeg fant råkakaoen, vaniljen, kokoskrem og blandet det sammen, mikset. Og det var så mye kaker overalt. Og det bugnet, og jeg bare sånn, hvordan skal jeg klare det? Jeg får ikke spist alt det her. Og så var det ganske tøft også, fordi jeg ville veldig gjerne dele det. Men jeg visste ikke hvordan, og så gikk jeg til coaching. Og hun bare, du må komme deg ut med det. Jeg bare, åh, tenk, det så rart. Alle synes jeg så rar. Det så alternativt. Raw food, alle synes raw food rart. Nei, jeg trekker meg tilbake. Frykten tok meg. Så jeg sånn, nei, jeg skal. Så gikk jeg litt frem og tilbake. Så tok jeg sykkelen fatt, kastet kakene i kurven og syklet rundt, og begynte å selge dem. Og så begynte folk å kjøpe det. Jeg bare, wow, kan jeg være meg selv i denne verden? Kan jeg leve av drømmen min? Jeg ville ikke tro på det helt, men jeg hadde fortsatt et håp. Det må kunne gå. De bare, vi vil ha mer kaker, mer kaker. Jeg bare, ok, så da ble det på en måte en bedrift på kjøkkenet hjemme. Og jeg bare, hva det her for noe? Det det merkeligste. Jeg har aldri gjort noe sånt før. Og jeg har aldri sett noen andre drive bedrift på den måten. Jeg visste ikke den gang var en bedrift. Jeg visste ikke hva jeg gjorde. Jeg bare fulgte instinktet mitt og fortsatte. Og så ringte The Well og bare, hei, vil gjerne ha kakene deres? Jeg bare, oi! Ok, og så var det alle disse store bedriftene og selskapene som kjøpte kakene. Så det ble plutselig veldig alvorlig og veldig stort. Og så fant jeg dette lokalet. Jeg fikk masse hjelp av pappaen min. Han stolte på meg, og han så viktig den reisen. Og så fant jeg dette lokalet, og begynte å bygge kaféen. Og da tok det helt av, og siden vi åpnet 2016 november, så har det vært fullt. En liten 30 kvadrater på Adamstuen, litt sånn utenfor, så det fullt av folk. Og det betyr at alt mulig. En jente uten utdanning, utbrent, ville bare kose seg, ta vare på seg selv. Satset på kaker, og alle bare, hva det du driver med? Jeg fortsatte for det. Og her jeg I dag, med over 25 ansatte, omsetter for mange millioner andre driftsår. Altså, det en veldig merkelig og fantastisk og søt historie med masse kraft. Det finnes mye kraft I det lille, I det bitte lille kakestykket. Og det har en stor effekt. Det jeg veldig glad I at jeg ikke har lært noen ting om entreprenørskap, business, businessplaner, budsjett. For da hadde jeg ikke klart å lage den visjonen, skape det jeg har gjort. Visjonen og strategien til Oslo Raw ganske unik, og jeg tenkt litt utenfor boksen. Og det jeg veldig glad for vi har helt andre spilleregler. Verdigrunnlaget her kjærlighet, kommunikasjon, ærlighet, kreativitet. Og å bygge et samfunn som vi alle vil bo I. Det er grunnen til at jeg driver med dette her, og alt springer ut derfra. Hvis målet hadde vært penger, å bli kjent, bli rik, alt det, så kunne jeg overhovedet ikke skapt det jeg vil. En bedrift trenger glade mennesker, og jeg tror man blir glad når man følger drømmen sin, når man I kontakt med seg selv.
og i utvikling og vokser og skaper ut fra sin egen kreativitet. Så det det viktigste for meg med mitt team at vi inspirerer hverandre til å blomstre. Så når jeg går inn i kaféen, så vil jeg bare se dem. Jeg vil at de skal være glad, og hvis ikke de det, så går vi dybden av det. Men selvutvikling det viktigste i et team. Og hvis noen har lyst til å starte noe eget, så jeg sånn, gjør det! Gå ut og gjør det! Jeg vil ikke holde på noen, jeg vil bare at alle skal nyte den de og satse på drømmene sine. Det utrolig gøy å åpne et ny kafé på Frogner. Det en virkelig stor drøm å bygge et imperie med nytelse. Og jeg ser ingen ende på hvor stort det kan bli. Men det har vokst så fort. Det tar meg tid også å finne ut hvem jeg på veien, hvordan navigerer vi. Hva riktig steget for meg som sjef å styre det i? Og det ikke quick fix, det ikke noe man kan tenke seg til. Det en følelse som skal være integrert og riktig og gå i det tempo som sunt for meg i Oslo Raw. Jeg tenker kjempestort på det. Jeg tenker at vi skal være over hele verden. Men det skal komme på helt riktig tid, på riktig måte. Hvis ikke, så det ikke noe poeng. Men vi har mistet alt om vi ikke til stede på veien, om vi ikke nyter og koser oss.